Jeg jobbet på et slakteri i Iran da jeg var 12 år. Det var tungt jobb. Den har lært meg å jobbe hardt. Jeg har jobbet nesten hele livet, og det er styrken min, tror jeg da. De har valgt meg fordi jeg ble sett av den gamle butikksjefen min. Han er et stort forbilde for meg. Han så meg at jeg jobber, jeg har arbeidskapasitet, at jeg bryr meg om butikken, at jeg sørget for butikken, og jeg sørget for at kundene skal ha en fin opplevelse i butikken. Jeg tenkte mest om folk har kommet til å like meg eller ikke, men det blir motsatt. Jeg ser det her, folk har trives veldig godt. Kundene er veldig fornøyde, ansatte er veldig fornøyde. De trives med meg, og vi er et godt lag da.